Traditionsmat. Hvorfor serverer vi utenlandske matretter til utenlandske gjester når vi har så mye god tradisjonsmat vi kunne servert deg i staden? Norsk matkultur har røtter helt tilbake til oldtida, med et stort utvalg av friske kvalitetsvarer fra hav, fjell, skog og vidde. Det tøffe klimaet i Norge har sett preg på mattradisjonene våre. I generasjoner har produsentene gjennom en kort sommer måttet produsere og konservere mat til et helt år. Raking, graving, røyking, salting, speking og tørking var metoder som ble brukt til konservering av matvarer. Konserveringsmetodene var de samme over hele landet, men med lokale tilpassinger. Også husdyrhold har i generasjoner gitt oss et stort utvalg av mellom annet meieriprodukt. Av ku- og geitemjølk produserte en smør, rømme og ost. Myse ble brukt til produksjon av brunost. Mjølk ble ikke brukt som drikke før i det 20. hundreåret. Slakting ble gjort bare om høsten. Da hadde slaktedyra maksimal vekt etter sommeren, og innefore ble spart til de dyra som skulle overvintre. Ferskt kjøt åt en bare i slaktetida. Det meste ble tørka, røkt og speka etter ei tid i salt. Langs kysten kom store mengder sild og annen fisk regelmessig inn under land. Fiskefangsten måtte også konserveres for å rekke til neste sesong. Av disse råvarene og produksjonsmetodene ble det produsert måltid både til hverdag og fest. Norge har hatt fattige kår, og maten ble preget av det. Rimelige råvarer ble brukt til hverdagskost, og mer kostbare råvarer til fest. Eksempel er lam der hoveder ble saltet, eventuelt røykt, tørket på stabbur og brukt som julemat på Vestlandet. Fårikål og skav av lam og rein ble brukt som hverdagsmat etter slaktesesongen. Fenalår, pinnekjøt og andre spekevarer fra slaktedyr og vilt ble brukt som festmat. Bidos, som er en samisk tradisjonsrett, var også festmat. Han er laget av reinsdyrkjøt og grønnsaker og ble servert som en festkjøtsuppe. I innlandet gav vilt et godt tilskott på kjøt. Det ble produsert store mengder spekepølser og spekevarer av viltet. Ikke noe gikk til spillet. Til og med blodet ble brukt til hverdagsretter som blodpølser og blodklubb. Langs kysten ble bruk av kvalkjøt en tradisjon. Frukt og grønnsaker fanns nesten ikke i kostholdet. Senere fikk poteter, bær og frukt innpass i kostholdet, i tillegg til gråerter og korn. Korn ble også brukt til produksjon av øl. Etter hvert dyrket en rotgrønnsaker som gulrøtter og kålrot. Skogsbær ble sanket i store mengder, særlig i nord. Karve og salvie ble brukt til te. Senere ble det importert andre råvarer ved bytting av tørrfisk til korn og malt. Av korn og poteter ble det produsert flattbrød og lefser, i tillegg til graut. Hold musa over kartet for å se eksempel på tradisjonsmat fra de ulike landsdelene. De gamle mattradisjonene med bruk av lokale råvarer blir ført videre i matkulturen vår i dag. Norske matprodukter er i ferd med å få lovvern for det tradisjonelle særpreget sitt. På samme måte som svensk falukorv og italiensk mozzarella har også norske tradisjonelle matprodukter fått lovvern. Det første produktet var badsturøkt kjøt fra Namdal. Det er viktig at vi fører mattradisjoner videre og held frem med å produsere mat lokalt, såkalt kortreist mat. Særlig bør restauranter rundt om i det langstrakte landet vårt være flinke til å holde mattradisjonene ved like og tilby norsk tradisjonsmat til turister og folk flest.